Det hvite hjertet av Anja Burger og Irma Strekk. Det var en gang et hvitt hjerte. Det var enda bittelite, nettopp født inn I denne verden. Full av håp og tillit så det med sine kjærlige små øyne på det som var å se. Det så verden kun gjennom sine øyne. Det var så fantastisk, alle disse farvene, alle former og det strålende lyset. Det var så mye nytt å oppdage. Nysgjerrigheten I det lille hjertet var utrolig stor. Og ettersom det lille hjertet ble større og betraktet verden, oppdaget den også de andre hjertene. Men disse hjertene så ofte annerledes ut enn det selv. De oppdaget det lille hjertet raskt. Det fantes blå hjerter med vidden og uendeligheten til havet når himmelen speilet seg I vannet på en fin sommerdag. De røde hjertene var som flammer I et bål. De ga varme på kalde dager. Men hvis man kom for nære, kunne det lett skje at man ble brent. De grønne hjertene var fulle av vitalitet og liv. De sto for vekst. De gule hjertene var som solen. De lyste så sterkt at omgivelsen ble helt klar. Noen ganger skjedde det også at det ble lyst dypt inne I et av hjertene. Det fantes også oransje hjerter. Deres sterke livskraft kunne man føle med en gang. De dypblå hjertene syntes å speile himmelen I en stjerneklar natt med all dens utvidelse og uendelighet. For ikke å glemme de fiolette hjertene. De strålte så mye tilpasningsferdighet at det ble helt varmt I det lille hjertets eget hjerte. Det var så mange farverike hjerter rundt det hvite hjertet. Det kunne erkjenne deres ferdigheter, og mange ganger var det full av beundring for de andre hjertene. Mens desto lengre tid det tilbrakte sammen med de andre hjertene, desto tristere ble det. Men hva jeg, spurte det seg ofte. Dere stråler I så vakre farver, så fulle av kraft og andre egenskaper, som jeg også gjerne ville hatt. Jeg bare hvit og stråler ikke noe. Jeg som et uskrevet ark.
Vær så snill og si meg hvem jeg og hva jeg kan. Men hjertene tiet, for ingen visste svaret. Noen ganger merket det lille hjertet at de andre snudde seg bort og hvisket lavt. Det det hjertet som ikke vet hvorfor det her. Og det lille hjertet ble tristere og tristere. Noen ganger gråt det store, tunge tårer. Glansen i øynene ble mindre og mindre. Det lille hjertet merket at det var på tide å gå. Det visste ikke hvorfor, men dypt inne i seg følte det en lengsel som gjorde det lett å forlate de andre hjertene. Modig og helt alene gikk det på ferden. Fremdeles var sorgen dyp i dens hjerte. Det vandret gjennom den store verden, og overalt møtte det hjerter, men ingen av hjertene hadde svar på spørsmålet. Hvem jeg, og hva kan jeg? Alle hjertene det møtte syntes at det lille hjertet var merkverdig. Nyheten spredte seg over alt der det lille hjertet ikke hadde vært før, visste alle allerede om problemet. Aha, dette altså det hvite hjertet. Nå skjedde det stadig oftere at de lo av det lille hjertet, som var så dum at de ikke visste hva det kunne. Som piler traf hånet og latteren hjertet til det hvite hjertet. Og det ble trettere og trettere. Det var så vidt det ikke kunne vandre videre. Etter hvert ble det lei av å prøve å finne ut hvem det var og hva det kunne. Svak og sorgmodig, døden nær, la det hvite hjertet seg ned i skyggen av et stort gammelt tre og sovnet av utmattelse. Etter en stund var det som om det lille hjertet hørte en stemme som talte til deg. Mitt kjære hjertebarn, du har lett så mye i den store verden. Nå du svak og full av ensomhet, fordi du orienterte deg etter de andre. Du ville være som de, men du helt annerledes. Du du. Glem aldri det. Du enestående. Kjenn inn i deg. Hvite hjerter bærer alle regnbuens farver i seg. Alle farver forent i hvitt lys. Alt det du elsker og setter pris på hos andre også i deg. Det lille hjertet sov lenge. Tre dager og tre netter. Alltid hørte det gjenklangen av stemmen i sitt indre. Det i deg. Det i deg. Det i deg. Det lille hjertet våknet, og med trette øyne så det seg rundt i verden.
Ei, ei, meg? Ja, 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 ja. Det er svaret jeg alltid har lett etter. Mens denne erkjennelsen bredte seg i hjertet til det lille hjertet, begynte det å betrakte seg. Og nå kunne det se alle regnbuens farver inni seg. Desto sterkere farvene strålte, desto lysere strålte det lille hjertet. Farvene blandet seg, og omsider skinte det lille hjertet i strålende hvitt. Lykkelig over sine nye erkjennelser, jublet du ut til verden. Jeg er jeg, og jeg bærer alle farger i meg, derfor er jeg hvit. Jeg er ikke annerledes enn dere, en del av dere og deres ferdigheter er også i meg. Nå vet jeg det. Jeg kan gjøre alt det dere kan, og lyset mitt skinner rent og klart. Det lille hjertet danset av lykke rundt det gamle treet. Gledestårer trillet fra øynene. Det danset og danset, og med denne fryden og gleden i sitt hjerte, sank det i en dyp, dyp, dyp søvn. Og så rykket øyeblikket da det skulle bli gjenfødt stadig nærmere. Langsomt åpnet det øynene sine, og ved første øyeblikk skjønte det at det så helt annerledes ut enn de andre hjertene det kunne se med sine små øyne. Det var hvitt. Og det lille hjertet visste hvorfor.